Ok, så da fortsetter vi. Prøver å få skikk på disse her feilmarginene med estimeringen. Så vi kom fram til noen litt sånne rare resultater her sånn. Men poenget er, når vi tenker på x-strek her som en estimator, altså som en stokastisk variabel, så kan vi oppsummere sannsynlighetsfordelingen ved hjelp av dette resultatet her sånn. Og vi skal se at det der er akkurat det vi trenger for å komme fram til formler for disse her feilmarginene. Så vi kan starte nå direkte fra det resultatet og utlede en 95% feilmargin for estimatet x-strek. Og vi skal bruke det til å estimere en my. Så dette her er egentlig litt, ja, egentlig ganske enkelt. Så vi er ute etter 95% feilmargin. Nå vet vi fra dette resultatet her at denne mystiske brøken her sånn, den er faktisk standard normalfordelt. Så da vet vi at hvis jeg skal ha 95% sannsynlighet med to grenser for Z, så må jeg ta minus 1,96 og pluss 1,96. Så dette er bare ut fra standard normalfordeling. Da har vi en variabel som vi gjerne kaller for Z, og vi vet at med 95% sannsynlighet så ligger den eksakt mellom disse to grensene her sånn. Og det må jo da også gjelde for denne spesielle varianten her av en standard normalfordeling. Så vi kan bare ta utgangspunkt i å sette inn dette her sånn, og så regne litt grann. Og da vet vi at jeg får x-strek minus my delt på s over roten av n. Må da være mindre enn 1,96 og større enn minus 1,96 med fortsatt 95% sannsynlighet. Og så kommer det magiske, fordi at eller det er ikke magisk, men det som gjør at dette her funker. Egentlig så står det jo en ukjent parameter inni her sånn. Så sånn sett så ser det jo ikke ut som dette kan brukes til noe fornuftig, men det er jo faktisk akkurat det vi vil, er å klemme denne parameteren her sånn mellom en øvre og en nedre grense. Og hvis du ser på det som står her sånn, så vil alt annet, bortsett fra my, være ting som vi kan beregne ut fra utvalget. Så målet mitt er bare å skrive om dette her sånn, sånn at myen havner mellom to grenser i ulikheten. Og det er egentlig ganske lett. Da må vi bare tenke litt matematikk. Hvordan er det med ulikheter? Jo, her står det et tall som garantert er positivt i telleren. Hvis jeg ganger en ulikhet med noe positivt, så beholder jeg ulikheten. Og da får jeg forkortet den inni her. Så det som står der, det er akkurat det samme som minus 1,96 ganger s delt på roten av n, mindre eller lik x-strek minus my, mindre eller lik pluss 1,96 ganger s delt på roten av n. Så hvis dette er sant, så må også dette være sant, med sannsynlighet 95%. Ok, da nærmer vi oss. Jeg er ikke helt i mål enda, men jeg skal ha vekk x-strek fra midten her sånn, så du kan trekke fra x-strek på begge sider, eller på alle sider av ulikheten. Da vet du at du fortsatt bevarer ulikhet. Så her kan jeg skrive minus x-strek minus 1,96 ganger den parentesen s over roten av n, mindre eller lik minus my, mindre eller lik minus x-strek
plus 1,96 ganger s over roten av n. Ok, fortsatt 95% sannsynlighet. Og nå ser du at du er, så å si, fremme her sånn. Det eneste lille problemet er at det står minus my mellom der. Så det fikser vi ved å gange hele ulikheten med minus 1. Jeg ganger alle tallene her med minus 1. Hva skjer da med ulikhetstegnet? Jo, det går bare andre veien. Så for eksempel minus 1, det er mindre eller lik pluss 2. Hvis du tar den ulikheten og ganger med minus 1, så får du pluss 1 på denne siden og minus 2 på denne siden. Så for at det skal få bli gyldig, så må du snu ulikhetstegnet. Så dette her er bare basic. Ja, tok jeg vekk det, så var det kanskje litt slemt. Sånn. Så poenget er at du bare ganger hele saken der med minus 1, og da får vi her pluss x-strek pluss 1,96 ganger parentesen større eller lik. Og så blir det my større eller lik x-strek minus 1,96 ganger s over roten av 1. Og så kan vi selvfølgelig bare skrive dette til venstre og dette til høyre, og så flytte ulikhetene sånn som vi er vant til. Det spiller ingen rolle. Men poenget er at du kommer til dette her. Du får to grenser, x-strek minus noe og x-strek pluss noe, og mellom der så sitter my, og det hele er sant med sannsynlighet 0,95. Og dermed har vi utledet formelen for en 95% feilmargin. Pluss minus, det er den saken der sånn. Og det er akkurat det jeg viste dere i starten av første time. Og det hele kommer rett og slett av at vi kan starte med sannsynlighetsfordelingen til x-strek, og dermed sannsynlighetsfordelingen til den saken her sånn. Så den er standard normal. Så da får vi det vi kallte for M195, margin of error, 95%, sånn som vi hadde det i starten. Og intervallet der, det er det vi kaller for et, altså intervallet som har grenser x-strek pluss minus feilmargin, kalles en 95% konfidensintervall for my. Så dette er, ja, dette sa jeg vel i første time. Egentlig det som ligger under dette her er i kapittel 7, tror jeg, om sentralgrenseteoremet. Så det står eksempel 1 her, det er altså eksempel 1 i kapittel 8. Og litt på side 143 står det også om dette her sånn. Så det er grunnlaget for å komme fram til dette her sånn. Så eksempel nå på hvordan dette her kan være praktisk nyttig, det kommer du til å se mange av, men la et eksempel her. Her har vi et sånn konkret eksempel på en veldig stor populasjon. Vi har en generasjon laks i et oppdrettsanlegg, kanskje flere mærer med laks, og det er da til sammen 40 000 av dem. Og beslutningen om å begynne å produsere denne fisken her for mat, det kalles her nå slakterlaksen. Den avhenger av om
gjennomsnittsvekten i hele denne populasjonen er større enn 2,0 kilo. Og det er jo en interessant parameter for de som driver dette anlegget her, men de kan ikke begynne å ta opp hele 40 000 laks og veie alle sammen for å bestemme om gjennomsnittet er over 40 000 før de tar den beslutningen, for da kommer sikkert 500 av dem til å omkomme og så videre. Så dette er spørsmålet, og vi må besvare det med å lage et estimat for mye. Så vi har et utvalg som her på 50. Vi tar opp 50 laks og veier dem forsiktig. Og finner gjennomsnittsvekt 2,12. Og S standardavvik i utvalget er 0,15 kilo. Så her har vi jo dette estimatet sånn her, det er større enn, her er liksom magiske grensen 2,0. Vi estimerer 2,12, men det punktestimatet som vi kaller det her sånn, det kan jo ikke fortelle oss svar på dette spørsmålet egentlig. Det kunne jo være tilfeldigvis at vi fikk et par skikkelig sværinger i utvalget vårt, og at dermed gjennomsnittet i utvalget vårt ble litt ekstra høyt, men at det faktiske snittet i populasjonen er under her. Så uten et konfidensintervall, eller uten feilmarginer i dette estimatet, så vet vi egentlig fint lite om myen. Så det er det vi vil gjøre. La oss lage et 95% konfidensintervall for mye. Nå ser du at det går med denne gode gamle formelen. 1,96 ganger S til på roten av N. Og hvis jeg har regnet riktig her sånn, så skal vi da få noe som går fra ca. 2,08 til 2,16. Med 95% konfidens. Hva betyr det? Jo, det betyr at det utvalget vårt har nå, det tyder ganske sterkt på at den virkelige myverdien ligger et eller annet sted mellom disse verdiene her. Og det gjør oss ganske sikre på ganske sikre på at denne myen faktisk er over 2,0. Så da er vi på betydelig tryggere grunn når vi da kanskje bestemmer oss for å slakte laksen her. Så det kan godt være at my faktisk er nede på 2,09-2,08. Kanskje enda litt under dette her, men det at den er helt nede på 2,0, det virker helt usannsynlig med disse dataene. Ok. Dere ser gangen i dette. Ja, vi lar dette stå faktisk. For det har med dette her å gjøre. Så dette her er også litt sånn notasjonsmessig. Det er bare det at nå tok vi et 95% konfidensintervall, bare for å være konkret på det. Men det kan jo hende at vi vil ha 99% eller 90% i noen tilfeller. Og da er oppsettet sånn som dette her. Så hvis vi definerer oss noe som vi kaller for alfa, det er et lite tall, det er den lille sannsynligheten for å på en måte være utenfor konfidensintervallet, så den er da 0,01, 0,05 eller 0,10 vanligvis. Det er i hvert fall en relativt liten sannsynlighet.
Og så sier vi at ok, jeg vil ha sannsynlighet 1 minus alfa. Det blir da 0,99 eller 0,95 eller 0,90. Så jeg vil ha et intervall som med den sannsynligheten på en måte klemmer inn parameteren min. Så jeg vil ha bare et mer generelt uttrykk for feilmarginer, som kan være 95, 99 eller 90%, eller egentlig noe annet også. Så da gjør vi en lille notasjon her sånn. Vi sier i stedet for 95% her, så sier jeg sannsynlighet. Ok, la meg tegne på nytt, så blir det litt greiere. Jeg vil ha 1 minus alfa mellom der sånn. Det er da 0,99, 0,95 eller noe sånt. Og så spør jeg hvor må jeg da kutte av her på standard normal. Jo, jeg må ta alfa halve her ute da. Og alfa halve der nede. Og den spesielle verdien her sånn kalles for sett alfa halve. Så det betyr at sett 0,025 for eksempel. Det er jo den som er 1,96, svarer til alfa lik 0,05. Og ja, vi skal se noen andre sånne Z-verdier. Men dere ser, hvis jeg bestemmer alfa, så kan jeg også finne denne verdien her sånn, fra tabell eller ved å bruke Excel. Så da vet dere, uansett hva nå alfa er, så vet jeg at med sannsynlighet 1 minus alfa, så ligger min standardnormal mellom minus og pluss sett alfa halve. Og da er det bare å ta denne regningen her helt på samme måte, bare at du bytter ut minus 1,96 pluss 1,96 med sett alfa halve. Går nedover her, så det eneste som skjer er at i stedet for 1,96 så står det sett alfa halve hele veien. Og da kommer du til den generelle formen for feilmargin, som er sett alfa halve delt på s over roten av 1. Så det er litt krøkket å lese det som står her. Det er sånn 1 minus alfa ganger 100% konfidensintervall for mye. Så det eneste vi trenger å skjønne er at vi er ute etter en konfidens som er litt høy, nemlig 99 eller 95 eller 90%. Og vi må da ta alfa tilsvarende lav, sånn som 0,01, 0,05 og så videre. Så det er lettere å skrive ned dette her enn å stå og snakke om det egentlig med disse symbolene. Men det skal gå greit, tenker jeg. Så vi må bare klare å bestemme disse verdiene her, og det gjør vi med Excel eller med normaltabellen. Så bare for å se et 99% konfidensintervall, da må vi ta alfa lik 0,01. Da blir sett alfa halve, det blir altså sett 0,005. Så vi må spørre hva slags verdi er det her som kutter av 0,005. Jo, det viser seg å bli akkurat 2,58. Så tar du 2,58 ganger s delt på roten av n, så har du et 99% konfidensintervall. KI her er forkortelse for konfidensintervall, selvfølgelig. Så det er vårt første konfidensintervall. Vi har sett noe generelt konfidensintervall for å estimere en forventningsverdi i en populasjon. Så må vi bare huske at dette gjelder foreløpig for n litt stor, n større lik 30. Da får vi feilmarginer som ser ut som en eller annen sett alfa halve ganger s der på roten av.
jeg tror, ja, jeg tar ikke noen flere eksempler her nå, men det kommer i oppgavesettingen. Bare husk, hva var det som ga oss disse feilmarginene? Hva var det som gjorde det mulig å beregne det? Jo, det var at vi kunne snakke om, tenke på det å ta et utvalg som et eksperiment med et tilfeldig utfall. Dermed blir dette en stokastisk variabel. Dermed blir hele dette en stokastisk variabel. Og så var det et sentralgrenseteorem som sa at dette blir jo faktisk en standard normal. Og da er vi i stand til å begynne å regne på det og komme fram til sånne ting som dette. Så det jeg har gjort nå er jo egentlig ganske sånn teoretisk, så kurset her er egentlig mer praktisk rettet, og hvis dere liksom får til å bruke disse formlene og finne feilmarginer og sånn, så er det veldig bra og veldig langt på vei i målet med kurset. Men det er like godt å prøve å forklare hvorfor det blir sånn også, ikke bare trekke formler opp av hatten. Så det er det som har vært et forsøk så langt her da. Nei, jeg kommer ikke til å drive på eksamen og be dere om å legge ut om det teoretiske grunnlaget for disse feilmarginene og sånt. Ok. Så da har vi summerer vi det kort og godt. En forventningsverdi i en populasjon estimeres med utvalgsgjennomsnitt og feilmarginene på 1 minus alfa nivå, de kommer som z alfa halve, s det på roten av 1. Og bare husk n da ikke alt for liten. Nå skal vi se på en annen parameter, en ganske forskjellig parameter. Det er nemlig det vi kaller for en andel. Så det hender ganske ofte i statistikk og i all slags forskning og undersøkelser at man er ute etter å anslå andelen av en populasjon som har en viss egenskap. Hvor mange norske kvinner er det som nå til dags røyker, eller hvor mange biler har utslipp over 200 gram per kilometer, og så videre. Så da tenker vi oss bare en svær gruppe av objekter igjen. Det kan være hva som helst. Og noen av dem har en egenskap, og noen av dem har den ikke, og vi er ute etter å finne ut andelen P, eller kan egentlig tenke på det også som en sannsynlighet P, for å ha denne egenskapen. Så P er da altså et tall mellom 0 og 1. Hvis du ganger P med 100, så får du antall prosent som har denne egenskapen. Men vi holder oss til denne P-en som ligger på mellom 0 og 100. Så P lik 0,20 betyr at det er 20% røykere, for eksempel. Bare for å sette det i klart hva vi snakker om. Ok. Så da har vi en situasjon, en populasjon med en ukjent parameter, og vi vil se på utvalg her sånn, av størrelse n. Så vi kan godt, bare for å gjøre det litt, eller bli, ja, vi kaller disse for
type A-objekter og type B. Og vi ute etter andelen av type A, så A kan A være de som røyker, og B er de som ikke røyker, eller A er, ja, whatever. Det bare deler populasjonen i to. Så da gjør vi det samme utvalget. Vi plukker ut et antall her, og så ser vi på hvor mange er det i gruppe A, og hvor mange er i gruppe B her i utvalget. Og det er bare en fornuftig måte å bruke det utvalget til å estimere P. Og vi kaller det estimatet for p-hat. Det er å ta antall A i utvalget delt på utvalgsstørrelsen. Så hvis vi har 400 i utvalget, og vi finner 100 her sånn, så er det ikke noe annet fornuftig estimat enn 0,25 på p-hat. Eller på P. Så dette er, ja, nå tenker vi oss ett utvalg, så da tenker vi på dette som et estimat, et tall. Men så var det også den andre måten å tenke på, at vi tenker på dette som et eksperiment hvor p-hat er en tilfeldig variabel. Og da må vi igjen snakke litt om fordelingen til p-hat. Og så sa jeg i mine litt abstrakte foiler nummer 9 og 10 her at p-hat blir i hvert fall forventningsrett. Så det betyr at hvis jeg konsekvent bruker denne måten å estimere andeler på, så vil jeg i det lange løpet gjette riktig i gjennomsnitt, på en måte. Og så må vi igjen gjøre et lite forbehold om at vi ikke har alt for lite utvalg, men det må være stort nok til at en ganger p-hat ganger 1 minus p-hat er større enn 10. Det er en sånn litt sånn grov tommelfingerregel. Jeg har sett noen ganger 5 her også. Men poenget er, det er bare et krav om at n ikke skal være alt for liten. Så bare for å ta det med en gang, hvis p-hat er for eksempel 0,5, så står det da n p-hat ganger 1 minus p-hat lik n ganger 0,5 ganger 0,5, så det blir, da står det, da er kravet konkret sånn som dette her, og da ser du at det betyr at n må være minst 40, altså 10 delt på 0,25. Så det er ikke så viktig akkurat nå, men bare husk sånn i bakhodet at det er et lite krav om at ikke vi skal ha alt for små utvalg her også. Ja. Nå går det an å vise at p-hat er cirka normalfordelt. Forventet p-hat, den er p, og standardavviket er dette der. Si hva vi gjør. Den er cirka normalfordelt. Den har forventet verdi P og standardavvik P.
p-hat er dette her. Standardisere p-hat. Hva betyr det? Jo, vi tar p-hat, trekker fra forventningsverdien, som p. Deler på standardavviket. Og hva får vi da? Jo, noe som standard normalfordelt. Det jo hele poenget med standardisering, selvfølgelig. Så vi kan lage oss noe som vi kaller for sett, og så vet vi at ut fra dette her, at da blir det standard normalfordelt. Så jeg har lyst til å gjøre dette på akkurat samme måten som for my. Jeg vil bruke dette her til å klemme den ukjente parameteren p mellom noen grenser, og da skjønner dere sikkert at det kommer til å gå omtrent på samme måten. Det er bare et lite problem. Den ukjente parameteren, den inngår nå foreløpig i nevneren her sånn. Men det lar seg løse ved å erstatte den med simpelthen p-hat. Så i stedet for å bruke p, den teoretiske p-en her, så har jeg lov til å bruke p-hat i dette her, og kan fortsatt holde på denne standard normalfordelingen som nå. Så da er jeg egentlig der jeg skal være. Jeg har noe som inneholder en del ting fra utvalget, p-hat og n og sånt, og så inneholder den ukjente parameteren, og så vet jeg at fordelingen standard normal. Og da vet jeg at den må være mellom disse grensene her, for eksempel, med 95% sannsynlighet. Så hvis vi gjør det samme nå, vi starter på 1,96 minus 1,96 mindre enn p-hat minus p delt på roten av p-hat ganger 1 minus p-hat delt på n. Sånn. Dette har sannsynlighet, eller dette 95% sikkert, siden den standard normal. Og så regner du nedover på dette, som akkurat som før. Så kommer vi direkte til dette her sånn. Så feilmarginen blir da 1,96 ganger denne kvadratroten her. Og så kan dere sikkert la dere overbevise om at hvis jeg i stedet for 95% vil ha en sånn generell 1 minus alfa ting, så bytter jeg bare ut den 1,96 der med sett alfa halve her sånn. Og da har du den generelle feilmarginen når vi skal estimere en andel i en populasjon. Så igjen så er det noe sånt som dette her, som nøkkelen som bryter opp hele problemet. Eller en nøkkel som låser opp problemet, kan vi kanskje si. Så da kan vi ta dette, og så kan vi gå tilbake til noe vi snakket om i aller første time omtrent i kurset. Nemlig, det var et eksempel fra kurset som jeg ikke kunne forklare i detalj da, men nå har vi kommet så langt at vi kan forklare litt hvorfor svarene ble henholdsvis ja og nei på dette spørsmålet her. Så jeg vet ikke om dere husker dette her, men vi hadde en liten undersøkelse med forhold eller holdning til oljeleting ved Lofoten. Og så sa jeg det bare sånn at 500 tilfeldig utvalgte nordmenn sier, av disse sier 318, 63,6% nei til oljeleting ved Lofoten.
kan vi da være sikre på at mer enn 50% av nordmenn faktisk er mot. Så da er jo situasjonen at vi har hele norske stemmeberettigede befolkning. Ja, går ut fra at det er stemmeberettigede som må telle her sånn. Norske velgere, kan vi si. Og inni her så er det en eller annen andel av disse som er mot. Og så er det en som da, vi vet jo ikke om de er for eller om de ikke bryr seg eller hva de er, men de er i hvert fall ikke direkte mot. Så det må være andel 1 minus P. Og så har vi ikke orket å spørre samtlige nordmenn om dette her sånn, så vi har et utvalg på 500. Og disse 318 som det er snakk om, det er jo da de som i utvalget sier at de er mot, så det er det jeg kalte for NA i det generelle oppsettet, hvor det er gruppen min heter A. Så vi er egentlig interessert i å svare på om dette utvalget gir meg noe sikker indikasjon på at andelen faktisk er større enn 50% som er mot. Og da må jeg jo gjøre det sånn at jeg prøver å lage et konfidensintervall og kanskje får den virkelige P-en her. Den er jo ukjent. Og da bruker vi selvfølgelig p-hat, og punktestimatet, det blir jo da 318 delt på 500. Og det er det som er de 63,6% her, så det er 0,636 da. Og så må man liksom, det er et valg her, når man snakker om at vi skal ha sikker evidens på at P er større enn 0,5, da betyr sikker, betyr det 95 eller 99%. Der finnes det ikke akkurat noe fasitsvar, men jo høyere man setter prosenten, jo sikrere blir man da på det man til slutt eventuelt kan konkludere. Så vi kan prøve å sette 99%. Så her er mitt p-hat-estimat, og så er spørsmålet, hvor ligger nå 99% konfidensintervall? Jo, det må bli p-hat pluss minus sett alfa halve, og så ganger denne kvadratroten p-hat. Ganger 1 minus p hat delt på n. Og skal vi se, hva må vi ta alfa for her da? Alfa skulle jo være sånn at 1 minus alfa svarer til denne sannsynligheten, så da må jo alfa være 0,01. Og sett alfa halve må da bli, ja, det sjekker man opp. Det blir Z0005. Det var den vi hadde oppe i her i klasse for litt siden. 2,58. Og hvis du setter inn alle tallene i dette her sånn, her blir det litt grann regning, men ikke drepende, så får du sånn cirka 0,58 til la oss si 0,69 hvis vi runder litt. Kanskje jeg kan tegne en litt større figur der, så ser vi at vi har
Så vi har 0,5 der. 0,6 der. Så har jeg mitt p-hatt der på 0,63,6. Så blir dette intervallet fra 0,58 opp til 0,69, så det blir cirka her. Ja. Det stemmer ikke helt med skalaen her, men det blir sånn cirka der. Og det er 99% konfidensintervall. Så det er ganske sterk indikasjon, eller veldig sterk indikasjon på at den virkelige P sitter et eller annet sted i dette intervallet. Okay? Og spørsmålet var jo, er det mulig at P, eller kan vi være sikre på at P er større enn 0,5? Ja, det kan vi være temmelig sikre på, fordi P sitter sannsynligvis oppi her et eller annet sted. Og det at den skulle være nede under 0,5, det virker helt hårreisende usannsynlig, basert på våre data. Så derfor svarer vi ok, P større enn 0,5. Ja, det tror vi. Og så var det andre spørsmålet. P-hatt er jo fortsatt større enn 0,6, men hva med P selv? Er det sannsynlig eller sterkt sannsynlig at P også er større enn 0,6? Ja, 0,6 sitter jo her. Man ser at det ligger jo midt, ikke midt inni, men det ligger i hvert fall godt inne i dette intervallet her sånn. Så det betyr at jeg har ingen grunn til å utelukke denne verdien her sånn som en mulig verdi for den virkelige parameter. Jeg fant et estimat som var litt høyere, men hvis jeg skal ta hensyn til feilmargin, så må jeg gå både langt under og langt over 0,6. Så det er ingenting her som utelukker muligheten for P lik, eller for at P er mindre enn 0,6 da. Så det kan være alle mulige verdier her sånn er jo mindre enn 0,6. Kan ikke være sikker på dette. Så vi har bare en veldig, veldig svak indikasjon på det, mens vi har en veldig sterk indikasjon på dette. Så det er det. Og bare for å, dette er jo en typisk måte å bruke sånn utvalgsstatistikk og estimering på. Vi finner kvalitetsinformasjon på en måte om en stor gruppe ved å se på et lite utvalg. Så det er to ting man må huske på her da. For det første så må ha et representativt utvalg. Så hvis du er veldig lat og du jobber på Universitetet i Tromsø, og så tenker du at jeg skal ha 500 i utvalget, så jeg går ut i Tromsøs gater, og så spør jeg 500 personer der. Det er jo nordmenn, det er jo velgere, så why not? Da har du problemer med representativiteten til utvalget. Fordi hvis vi snakker om alle norske velgere, så er det klart at folk i Tromsø kunne tenkes å ha en helt spesiell tendens til å ha en oppfatning i dette spørsmålet. Så du bør heller ikke gå ut i Oslo, hvor sikkert veldig mange her kanskje er for, og i Svolvær så er det sikkert veldig mange som er mot, på Røst og sånt. Så hvis du skal snakke om den hele norske befolkningen, så må du plukke folk litt rundt omkring.
den andre tingen at du må på en måte alltid ha med en sånn liten risiko for at den konklusjonen du kommer til faktisk feil. Og grunnen til det at vi har jo tross alt et utvalg, vi tar ikke hele populasjonen. Så uansett hva denne P-en var, om den nå var 0,6 eller 0,5 eller noe sånt, så det jo en liten sannsynlighet for at du kommer ut med ekstremt mange som har en spesiell oppfatning i utvalget ditt. Og det kan forstyrre estimatet ditt, da. Så vi må alltid ha den der lille 1% sjanse for at vi tar feil eller noe sånt i statistiske konklusjoner. Men vi kan se i noen tilfeller, så vi kan på en måte måle hvor sterk en sånn indikasjon og vi kan komme ned til sånn den type sikkerhet og sånt da. Så i prinsippet, eller i praksis 100%, men i teorien så må vi alltid åpne for at utvalget vårt ekstremt spesielt da. Ja, det var greit, da skal jeg ikke si noe mer. Dette her som går på små utvalg, det jo da hva som skjer her med gjennomsnitt når N ikke oppfyller dette, det kan vi se på neste uke. Og så det noe på slutten her sånn som heter små populasjoner, det kan vi egentlig bare jeg tror vi bare tar det som en slags orienteringsstoff, dere kan kikke på det, men det ikke så veldig viktig. Så det går egentlig på den tilfellet hvor du har en populasjon som kanskje 300, og så N 100. Så hvis utvalget en relativt stor del av populasjonen, så det mulig å få litt bedre estimater enn det disse formlene antyder. Men det en veldig sånn spesiell situasjon. Ok, så da blir det litt oppgaver på fredag, og så en uke med litt obligg jobbing for dere i hvert fall. Så da runder vi av for i dag.